Det ikke mangel på piller, trygghetsalarmer eller rullatorer som gjør at eldre ikke klarer seg hjemme. Det som regel praktiske ting som står i veien. Vaktmester og heis hjelper for mange. Vi vet at det hjelper å snakke med dem som har greie på det, ansatte og fagpersoner. Sammen med dem skal vi gå gjennom alt vi gjør, finne ut hva som hjelper mest, hva som hjelper en del, hva som hjelper noe og hva som ikke hjelper i det hele tatt. Og så begynner vi med det som hjelper mest, og vi presenterer det under slagordet «Slipp fornuften løs». Det henger et par sko over en ledning i Ekebergveien. Det henger der fordi ingen har ansvaret for å ta dem ned. Det vil si det er det, men det er ingen som vet hvem som har ansvaret for å ta dem ned. Huska i lille Ekeberg barnehage har vært ødelagt i snart et år fordi barnehagen, bydelen og omsorgsbygg, som et kommunalt foretak, ikke ble enige om hvem som skal reparere den. Og byråden, som ansvarlig for det hele, sier at dette må dere finne ut av selv. Dermed det fire kommunale aktører som ikke aner hvem som har ansvar. Ansvaret renner ut mellom fingrene på byrådet. Da flomlyset på Romensletta gikk her i høst, måtte idrettslaget først lete seg frem til hvem som hadde ansvaret for å fikse det. Det var ikke så enkelt. Men så ble det bestilt reparasjon. Først kom inspektøren og fant ut at sikringen hadde gått. Dermed ble det bestilt skifte av sikring. Men da reparatørene fra et eller annet firma som hadde vunnet anbudet hadde skiftet sikringen, oppdaget de at lyspærene også hadde gått. Det gjør ofte det når sikringen ryker med et brak. Men det var jo ingen som hadde bestilt skiftet av pærer. Dermed var det tilbake til kontoret og opp med bestillingsblokken igjen, og slik holder de på. Det er sånn det går når kommunen ikke lenger drives som en kommune. Oslo drives nå som et konsern, der enhetene, og dem er det mange av, skal skrive til hverandre, forhandle med hverandre, bestille hos hverandre, handle med hverandre, skrive til hverandre en gang til, og fakturere hverandre i et marked som ikke finnes. Det norske velferdssamfunnet bygger jo på rettigheter som skal være gratis for alle. Det blir ikke noe marked av noe som skal være gratis for alle. Norske kommuner har ansvaret for service, tjenester, anlegg, transportmidler som skal være tilgjengelig og til disposisjon for alle. Det blir ikke noe marked av det heller. Når det et hull i asfalten, så skal det lappes. Vi trenger ikke inspektører med skyggelig og notisblokk som skriver opp hullene på en liste, og så bestiller lapping av et eller annet firma ute i byen. Når idrettslagene skulle ordne opp før, så ringte de til Helgesen. Så ble det ordnet før sola gikk ned. Nå må de ringe til noen de ikke vet hvem er, og som ikke kjenner idretten og ikke helt skjønner hvorfor de ringer og hva det dreier seg om, men så skal bestille. Det er upraktisk, dyrt, det tar tid, og hvor i himmelens navn. Er det blitt av Helgesen? Bjølsen skoles musikkorps skal takkes for at de spiller i 17. mai-toget. Ikke faktureres for torgleie når de selger pølser på Rådhusplassen etter toget. For å få råd til nye instrumenter slik at de kan spille neste år også. Det gule huset på Slemdal skal brukes til ungdomshus. Ikke stå tomt fordi kommunen ikke har råd til å leide av seg selv. Og siden kommunen eier både skolen og trikken, så er det jo ikke noe vits i at kommunen skal betale 250 kroner til seg selv for at ungene skal komme på klassetur. Det er dette tøvet som kalles New Public Management. Kommunen ordner ikke noen ting lenger. Ingen har ansvaret for at ting ordnes eller at det skjer. Hver enhet har ansvaret for sin ting. Noen registrerer, noen bestiller. Noen utfører, noen bruker dagen på å sende penger hit og dit mellom kommunale aktører. Det er derfor det jævla skoen har hengt over Ekebergveien siden i fjor sommer. Det er derfor ungene i lille Ekeberg barnehage ser lengselsfullt på den ødelagte huska hver dag og gleder seg til valget.
Det derfor kommunale lokaler både her og der står tomme, mens barn, ungdom og eldre står utenfor, banker på og vil inn. Det derfor vi må ha et nytt styre i Oslo. Fordi vi har bedre løsninger. Vi skal bruke markedet, dets logikk og metode, der markedets metoder logiske, og slike områder finnes. Det i orden med anbud når det skal graves en grøft, bygges en bro, lages en tunnel. Jeg har forresten blitt litt i tvil om det med tunneller. Men anbudets logikk går på tomgang når seksåringer skal lære å lese, når engstelige eldre skal trøstes og syke mennesker skal få behandling. Våre kommuner må få lov til å være kommuner, og vi skal være borgere i byen, ikke kunder i byen. Høyresiden mener... Ålreit, da. Høyresiden mener de moderne. Galt. Det velferdssamfunnet som moderne. Offentlig sektor moderne. Eldreomsorg var på anbud langt tilbake i tiden, og et godt stykke inn i forrige århundre. Vi kalte det legd. Og var stolte og glade da vi ble kvitte. Vi hadde privatskoler i 1000 år, før vi fikk en eneste offentlig skole. Hvor de kunne gå, de som hadde råd til det, eller hadde stand til det. Det var først da vi fikk offentlige skoler, at det ble sving på utdanningen. De som lever av å analysere verdens land, deres økonomi og deres velferd og deres effektivitet, peker på de skandinaviske land når de skal peke på vinnerne. Når de skal dokumentere at offentlige løsninger effektive og billige, mens privatiseringer dyrt, dumt og upraktisk. Dag Terje spurte torsdag om det var noen som hadde hørt om privatiseringer i det siste. Martin sa det samme på, skal vi si, sin måte, med fakter. Ja, vi har hørt om privatisering. De klarte ikke å selge kraftselskapet og strømnettet. De klarte å stanse det. Men de prøvde. Det var bra vi stansa det. De kunne fått 5 milliarder for det. Nå verdien 10 milliarder. Å selge unna verdier som kommer fra vann som renner av seg selv, utroper jeg til det dummeste standpunkt hittil i dette århundre. Oslo kommune oppfordrer kommunale hjemmehjelpere til å starte for seg selv. De får til og med opplæring i å starte for seg selv. Du må være den eneste arbeidsgiver i verden som anstrenger seg for å bli kvitt sine aller beste folk. Og i 4. etasje i rådhuset sitter det et parti hvor de i ungdommen var i Farum. Tok med seg erfaringen og ikke har fått med seg at Farum konkurs og borgermesteren bura inne. De som vil ha marked og privatisering går ikke framover, de går bakover. Det den sosialdemokratiske bevegelse som går framover. Av og til det fristende å rope til dem der bak. Hvordan går det der bak? Her framme blåser det. Det mye oppoverbakker. Det store steiner. Men det slik vi kjenner at vi lever. Det slik vi kjenner at vi på vei. Det slik vi bringer utviklingen framover, men det hadde vært lettere om dere ikke bremset så fælt bak der. Jens fikk sitt Soria Moria. Smart sted å lage regjeringserklæring. Sterkere symbolkraft skal den lete lenge etter eventyret med den glittrende drøm. Og så noen dumme troll som prøver å ødelegge. Men det grepet oppbrukt. Vi kan ikke gjøre det samme uten at det blir et blastplagiat. Vi må finne på noe annet dersom vi vinner og skal lage byrådserklæring. Derfor håper jeg å kunne invitere til byrådsforhandlinger et sted som like bra som Soria Moria. Jeg inviterer til Eldorado.